Hjertelig velkommen, Radmila, til min, ja, det en slags miniserie da, Let Me Pick Your Brain, og jeg har gledet meg til å snakke med deg. Vi snakket sammen på Tech Marketing tidligere, og du jo Tech Marketing du også, og så jobber du i FotoWare. Hva jobber du som der? Yes, jeg jobber som Head of Customer and Partner Experience i FotoWare. Det vel, det verdens kuleste arbeidstitel? Absolutt, det synes jeg. Det en ganske ny avdeling i FotoWare, men den avdelingen handler om hele customer experiencen, så hele opplevelsen og reisen. Så ikke bare marketing, ikke bare salg, men hele customer journey med salg og service. Det betyr vel egentlig, Radmila, fordi det jo ikke så lenge siden du fikk denne rollen. Dette her vel egentlig kanskje en ny måte å tenke på for FotoWare også, det ikke det? Ja, det kan du si. Vi har for en stund tilbake satt den customer i fokus for FotoWare. Og det betyr ikke bare for en viss del av bedriften, men for hele bedriften. Og det betyr at da får du får lov til å virke på tvers av veldig mange egentlig kompetanser og fagområder innenfor FotoWare. Absolutt, så det veldig spennende. Men en ting som jeg kan legge på at det ikke bare en tankegang som i mitt avdeling. Det en ting som vi diskuterer på ledernivå, hvor vi alltid setter kunden i fokus. Hvis det kanskje handler om en produktoppdatering og design på produktet, hvilken stadig den oppdateringen og de nye funksjonaliteter påvirker kunden på? Det når de har akkurat blitt en kunde, eller det en delight feature som virkelig får de til å elske FotoWare? Så det en tankegang vi jobber på tvers av bedriften. Når jeg ser på LinkedIn, da, fordi at vi jo i LinkedIn-nettverket til hverandre, så har vi har 42 felles forbindelser. Og Radmila, det jo sånn at de forbindelsene som du og jeg har felles, de innenfor teknologibransjen, og du jobber jo innenfor teknologibransjen. Og så, jeg jo en gammel mann, så jeg har jobbet med prosjektsalg da, siden 1990- og 2000-tallet, og the funnel, the sales funnel, har liksom vært det store for meg innenfor prosjektsalg. Og vi har liksom tenkt langsiktig og fokusert på kunden via denne funnelen. Og så sier du da til meg at, Oscar, the sales funnel is dead. Altså, og da må jeg høre med deg, i lys av hva du har erfart nå, Radmila, hva mener du egentlig med det? Jeg mener at hver eneste bedrift burde bare glemme the funnel. Den fungerer ikke, og jeg skal fortelle deg hvorfor. Når du ser på det funnel, du prøver å fylle den på, prøver å stoppe inn mest mulig leads in the funnel. Hva skjer? Du prøver å sette igjennom den trakten, og når de har konvertert som kunde, da faller den ut. Funnel som egentlig som en verktøy, en som produkt, meningen at ting bare renner ut, og det glemt. Du har ikke plan eller strategi for det. Så derfor jeg mener bedrift, for en bedrift skal lykkes, de må ta vare på sine kunder, og derfor de må glemme den funnel-tankegangen og begynne å tenke mer helhetlig og customer journey. Men det skal jo sies da at tidligere, altså på 90- og 2000-tallet, nå det en evighet siden, så lykkes man jo med denne tankegangen om å samle store prospektmengder, og så til slutt så satt man igjen kanskje med et tilslag på 25-30%. Men hvorfor har denne endringen kommet nå? Hvorfor er du så bastant i dette med at denne funnelen død? Hva det som har skjedd? Jeg liker å si at vi lever i en såkalt age of the customer. Fordi kunden, vi pleide alltid å si at kunden har alltid rett, men nå det strekker seg ikke lenge. Vi må tenke at vi skaper en helhetlig opplevelse. Vi lever i en sånn økonomi hvor det subscription economy som alle hører om, og vi ser flere og flere produkter som kan selges som subscription. Og det ikke bare servicebransjen og ikke bare techbransjen, men vi ser det overalt. Når du betaler for Netflix, du betaler ikke bare for tilgang til en film, men du betaler for å alltid ha tilgjengelig underholdning. Det en såkalt promise. Og hva en bedrift må levere på den promise? Og det en veldig kult sånn strategikonsulent, Kelman Baxter. Hun skrev den boken The Forever Transaction, How to Build a Subscription Model, that the customer doesn't ever want to leave.
Og den boken helt fantastisk, og hun Kjellmann Braxter, hun gir en veldig cool eksempel, at du vil ikke bestille en time med en insektsutryder for ditt hjem, om du vil ha den muligheten, og kjøpe deg en tjeneste, at du aldri ser noe uønsket insekter i hjemmet ditt. Jeg tror det så god eksempel på det, og spesielt den tech-bransjen, når det finnes så mange alternative løsninger, kunden kan slutte å betale og flytte til en annen løsning når de vil. Da det enda mer viktig at vi tar vare på våre kunder, og vi gir dem en god opplevelse. Og ikke minst alle, spesielt kanskje i år, i den økonomikaoset vi har endet inn med korona, med politiske endringer i verden, vi ser at vi må gi noe en bedre opplevelse for at kunden skal fortsette å betale for våre tjenester. Det en av de viktigste kanskje kopier å tenke som bedrift også, hva den verdi per kunde. Sånn at du kan lykkes. For hvis du kan øke den verdien på kunden, da kan du veldig enkelt også øke dine inntekter. Men ikke minst, snu dialogen på den andre siden. Hva slags return on investment leverer du for dine kunder? Og hvordan, hva deres argument for at de skal fortsette å kjøpe fra deg? Jeg synes det kjempeinteressant, det du sier nå. Men jeg også merker da, når du sier det, så tenker jeg, ja, det her jeg 100% enig i. Dette jo egentlig sånn som jeg kjøper og selger privat, holdt jeg på å si. Altså, så når starter denne opplevelsen for en kunde, det å forstå at man ikke bare kjøper mulighet til å fjerne insekter en gang, men en tjeneste som gjør at du aldri mer behøver å tenke på insekter, når starter den reisen, når starter den kommunikasjonen? Du starter kundejourneyen allerede for første dag du signerer kontrakten. Det er veldig enkelt å begynne å juble og si liksom, «Yay, vi har en ny kunde, ender en kunde på tavla, det kjempefantastisk». Men det der egentlig jobben vår begynner. Vi må sørge for at kunden får produktet i bruk og får raskest mulig return on investment. Og etterpå, den jobben fortsetter helt til, håpentligvis aldri, kunden slutter å betale for våre tjenester. Den type tankegang vi har alltid levd med er at status quo, den burde legges død. Fordi det funker ikke lenger å bare tenke på kunden at nå skal vi bare ta en status quo fordi dere skal fornye snart. I stedet vi må tenke proaktivt og bruke data og bruke teknologi for å skjønne hvilken øyeblikk, hva the moment of truth for en kunde trenger å ta opp telefonen og snakke med oss. Det utrolig kule verktøy som finnes out there, som kan hjelpe oss med sånn type data-drevet beslutninger, som kan fortelle oss hvilken stadie kunden er i. En eksempel som er veldig ofte snakket om i amerikanske markedet, er såkalt health score. Så når du definerer hvilken faktorer er viktige for en kunde skal lykkes, det de får produktet i bruk? Det deres nøkkelpersoner som involvert? Har de sluttet? Har de blitt skiftet avdelinger? Hva engasjementet på vår innhold som nyhetsbrever? Hva inntjeningen på kunde? Hva deres net promoter score? Det en kriterie du setter av som gir deg muligheten til å ha proaktiv approach mot kunden din. Så i stedet for å ta, hei kjære kunder, la oss ta en dialog fordi du skal fornye snart, du kan si, hei, jeg vet hva akkurat du ønsker nå. Og grunnen at vi kan ikke forvente å spørre kunden, fordi akkurat, hvis vi ser på den beste eksempelen i historikken med Henry Ford, som lurte oss og spurte alle, hva vil dere ha? Og folk sa, faster horses. Men det var ikke det som egentlig de ønsket, fordi de visste ikke hva annet mulighet som finnes. Og alle oss som jobber i tech-bransjen, vi kan ikke forvente at up to renewal date, vi skal ringe kunden, ha en status quo og finne ut hva de ønsker. Vi må bruke data for å ta en god beslutning og vurdere hva egentlig best for kunden nå. Og det bringer meg tanken hen på noe annet, Radmila, som jeg har hørt deg snakke om også. Det jo at når vi har kunder som vi da passer på denne måten, som vi nurture eller pleier, så får vi ambassadører.
Og jeg vet at det å kjøpe på reviews eller på andres anbefaling er jo kjempeviktig, særlig innenfor teknologi og forståelse av teknologi. Har dere erfart noe sånt? Har du erfart noe sånt i din hverdag? Effektene av ambassadører eller advocacy? Absolutt. En ting som jeg liker å si er at din beste ambassadører er dine beste selgere. Fordi din verdi, din produkt er best kommunisert fra dine kunder. Det er de som kan selge og presentere og vise verdien av din produkt. Så med en gang, derfor jeg liker veldig godt den flywheel-tankegangen, fordi med en gang du har ambassadører som elsker produktet ditt, som er engasjerte, som har en scene for å snakke og presentere ditt produkt på, der kan veldig enkelt begynne å tiltrekke nye kunder. Og der flywheel-tankegangen begynner å komme i veldig godt effekt, fordi den fortsetter å spinne uten å stoppe, fordi dine kunder begynner å generere nye kunder for deg. Og det er veldig enkelt å snakke litt sånn generisk, men når vi ser det i praksis, vi må tenke på denne fora vi lager for våre kunder, hvor de kan snakke sammen, hvor de kan snakke med andre. Vi må promotere de og lyfte de fram og jobben de gjør. En veldig kult eksempel jeg kan trekke fra min hverdag, er at FotoWare, vi tilbyr en digital asset management løsning som gjør det enkelt for bedrifter å dele og samarbeide og gjøre mer ut av deres innhold og bilder. Og mange av våre kunder får utrolig unik bruk av sin løsning, og derfor vi har startet med en sånn pris vi gir hvert år. Vi kaller for Media Management Award, hvor alle våre kunder eller andre som jobber med media kan søke seg opp og presentere hva gjør de i hverdagen sin med Digital Asset Management som gjør en forskjell. Og der gir vi prisen ikke til bedriften, men til individet. Fordi det er veldig viktig for å appellere til de og til deres selv egofølelse at de har gjort noe utrolig fantastisk og de må være stolt av. Det er sånn vi kan lage en fora for våre kunder, lyfte de fram og som ambassadører og som advocates på våre merkevarer. Og i gamle dager, Radmila, vet du hva vi kalte det her da? Da kalte vi det word of mouth. Men det er jo, ja. det er jo egentlig det, altså denne community-tankegangen om at man deler og at nye kunder oppdager på grunn av andres erfaringer, det er jo utrolig spennende. Absolutt, det synes jeg. Men det er som litt som forskjellig i gamle dager i dag, er jeg husker så godt når jeg studerte marketing for mange år siden, og da var det word of mouth noe marketing driver på social media. Men når vi snakker om the customer experience, det er ikke lenger bare marketing sitt ansvar. Det er hver og eneste individ i bedriften for å identifisere disse ambassadører hos hver en av våre kunder. Og da er vi jo inne på noe som jeg synes har vært veldig fint å erfare både hos FotoWare og også andre IT, for eksempel IT-selskap som jeg har vært og jobbet sammen med. Det er hvor flinke de er til å kunne etter hvert samle informasjon eller innhold fra forskjellige avdelinger som gjør at en kunde kan lese seg opp eller se seg opp da, eventuelt på video. For opplever du, hva er en kundes villighet til å lese? Hvor mye er de villige til å lese før de kjøper? En kunde blir aldri ferdig utlest, på en måte. Vi er godt kjent med statistikken som finnes at 90% av kundene som kommer og vil kjøpe på våre nettsider har allerede tatt en beslutning. Det er fordi de er enda mer informert enn noen gang. Og de leser ikke bare på vår nettside, de leser på våre konkurrenter, de leser på nøytrale medier. Og en ting som er utrolig viktig i den prosessen er å gi den free trial, den gratis gode opplevelsen. Ikke bare satse på at du kan vinne deres tillit gjennom blogg, innhold og video, men det å vise de noe i praktisk, noe tangible, noe de kan kjenne og oppleve for mange produkter. Det kan være enkelt å digge trial, for andre proof of concept, for tredje er som gratis webinar eller liksom en del av produktet som gir deg en god bevis at dette kan være en god experience. Så kan du fortelle litt om, for dere i FotoWare gjør jo nettopp dette, dere har jo opplevelseskjøp med blant annet free trials.
Hvordan promoterer dere det, og kan jeg bare spørre også hvordan dere eventuelt følger opp den interessen som lander der? For oss i FotoWare er det veldig viktig at kunden kan få velge deres egen journey. Så vi promoterer vår løsning gjennom våre nettsider, social media og innholdsmarketing. Og når de har tatt sin beslutning og vil prøve en trial i FotoWare, de kan få velge om de er tekniske mennesker som vil starte helt fra scratch, og de vil ha en god, allerede prekonfigurert environment. Så vi gir dem masse valg underveis, og når de har logget seg på og startet den gratis trialen, vi bruker in-product guides som hjelper dem på enkelt måte å forstå hva de må gjøre. Og da kan de også velge sin egen journey. De kan velge at ja, jeg vil lære på hvordan jeg laster opp filer, eller hei, jeg er en graphical designer, så jeg vil gjerne forstå hvordan jeg kan bruke det med en InDesign, og så videre. Så de kan velge sin egen journey, som er tilpasset for forskjellige brukerne og forskjellige kjøperne. Vi også har en automatisert en, som veileder de til det beste praktises, og til gjennom datadrevet beslutninger har identifisert hvilke tidspunkter er det viktig å introdusere kunden til noe nytt, eller til noe nytt funksjonalitet, sånn at vi kan gi dem the best mulig journey. Så med den eksempelen du kan se at den customer journey starter allerede fra når de har blitt kjent med din merkevare. For oss er det nå allerede de oppdager hva FotoWare gjør, og den er aldri ferdig. Vi kan aldri si slutt, og vi må alltid forbedre og forlenge den experiencen, slik at vi kan bygge mer brandambassadører. Det er så fint at du sier det. Det er en god følelse å si det der, Radmila. Det er så bra. Og så vet jeg at i din jobb og FotoWare selvfølgelig, så er man jo interessert i return of investment. Og så hørte jeg at vi snakket sammen om, og så nevnte du et akronym som het NPS. Mm-hmm. Net Promoter Score. Har det yes. noe med det å gjøre? Yes, og kopiere er like viktig for ledelsen og for å rapportere og få buy-in hos ledelsen. Men kopiere er også viktig for at du kan tilpasse den journeyen i hver eneste steg og i din jobb med kunden i hverdagen. Så viktig kopier å snakke med ledelsen er selvfølgelig Return on Investment, ARR, Recurring Revenue per kunde, og også sånn adoption på hvor mye jeg har kunden fått i bruk. Men også andre nøkkelting som kan gi deg indikasjoner på hvor kunden er i hverdagen, er ting som Net Promoter Score, som er noe som mange begynner å snakke om i dag. En ting som er veldig ofte glemt, at vi spør kunden en gang i året på en customer survey hvordan de er og hvor godt de liker vårt produkt. Men det er ikke nok. Vi må i hver eneste touchpoint få muligheten at kunne gi oss tilbakemeldinger. Så vi bruker NPS Score veldig aktivt, både integrert inn i produktet vårt, i nyhetsbrever, i guides de får, og gjennom også samtaler på bunn av e-post. Så det er alltid tilgjengelig for dem til når de er klare til å gi oss tilbakemelding, at de kan trykke og svare. Det er utrolig viktig for at vi kan tilpasse vår kommunikasjon og vår også approach mot kunden. Så det betyr at denne NPS-en egentlig er en slags løpende drypp av inntrykk og tilbakemelding fra en kunde som ikke er tilsvarende en stor kundeundersøkelse, men som er kundens opplevelse der og da i sin egen reise? Yes, NPS Score må være en del av hver eneste touchpoint med kunden. Spesielt med mange kunder hvor du ikke har en løpende dialog en hverdag. De såkalt tech-touch-kunder er utrolig viktige å ha muligheten å gi tilbakemeldinger i små drypp gjennom hver eneste av de touchpointene. Det her, jeg synes det har vært kjempeinteressant å snakke med deg, Radmila. Det her er så gøy. Og ikke minst hvordan du har klart å praktisere det her i din egen rolle og i din egen hverdag, arbeidshverdag. Så jeg er jo for så vidt enig med deg. The sales funnel is dead. Så jeg tror vi alle sammen må tenke grundig over dette med betydningen av vår egen kundereise. For der er det så mange ting som vi helt åpenbart kan ta tak i. Og det er vel sikkert din opplevelse også?
Absolutt, det har vært kjempegøy, og jeg mener at mange bedrifter burde sette dette på kartet, burde begynne å tenke på den customer journey, og ikke bare la det være til å være en marketing ting. Dette må opp til ledelsen, og det må være en helhetlig strategi for hver eneste bedrift. Vi har ikke råd til å miste kunder. Så hvis jeg nå har noen i min nettverk da, som ikke er i ditt nettverk, hvorfor skal de legge til deg i sitt nettverk, Radmila? Vi gjerne deler mer fra behind the stage om FotoWare, og gjerne deler mer av min erfaring med customer experience, og den journey og læringen jeg får. Jeg kan gjerne også elsker å dele bøker, elsker å lese en god bok som fagbasert. Så legg meg inn gjerne, og vi kan snakke om customer experience. Ja, det min erfaring også. Du kunnskapsrik, og det har vært veldig interessant å snakke med deg, og det det generelt også. Tusen hjertelig takk, Radmila. Så jeg satte veldig stor pris på at jeg fikk lov til å pick your brain og høre hva dine erfaringer. Så hjertelig takk. Tusen takk, Oskar.